Takk skal du ha, og hjertelig takk for invitasjonen hit til å åpne det flotte nye senteret. Det moro å være med på å åpne kanskje det fineste og kanskje eneste senteret av sin art I Europa eller I verden. Og jeg opptatt av at dette jo egentlig en veldig lang tradisjon I Norges Jeger- og Fiskeforbund. De mye over 100.000 medlemmene, det mange I hvert fall, har vært på kurs og skolering og opplæring I forbundets regi I lag rundt omkring I hele landet. Så det I tråd med en lang tradisjon I Norges Jeger- og Fiskeforbund, men det et nytt skritt inn I en ny og moderne tid, som kommer til å gi et løft for opplæringen, kunnskapsbyggingen I organisasjonen. Og jeg har sett da på det første kurset dere skal ha, som allerede nå står på plan, at det her mye som relevant. Det mye som noen av oss har vært igjennom før, men det mye som kommer til å løfte nivået, både på jegere og fiskere, men ikke minst på de mange som skal hit for å bli instruktører og spre kunnskapen rundt omkring I hele landet. Så det en stor dag, og det utrolig viktig det dere gjør. Ikke minst I forhold til ungdom. Ungdomsgruppene rundt omkring I landet, I for eksempel innbygda mi, flinke til å for eksempel ta med seg ungdom ut på Åravaleik. Det for mange inngangen til friluftsliv. Det inngangen til Jeger- og Fiskeforbundet for mange, for det dem som organiserer turer. Og det en opplevelse som kan være, og for mange, selve starten på å utvikle et forhold til det å være brukere, å være aktive brukere av naturen. Og det viktig med Jeger- og Fiskeforbundet. Det begynner ofte med å oppleve natur. Det kan fortsette med trytefiske. Det at unge mennesker begynner med trytedubb på mark, kommer seg til naturen. Og lærer prinsippene om at naturen noe vi skal høste av. Og det har forbundet en veldig stor del I at mange lærer. Så det sånn at for mange så fortsetter å utvikle seg fra trytefiske på skauen. Og noen av oss så heldige at vi blir interessert I laksefiske. Laksefiske et veldig godt eksempel på noe av det som viktig med forbundets arbeidsoppgaver. Nemlig å sørge for at naturen skal være tilgjengelig for alle. Og det å bruke naturen skal være tilgjengelig for alle. Det der Norge skiller seg veldig fra land rundt omkring oss. Ja, ikke helt misfornøyd. Utrolig og fin fisken kan få etter at Photoshop kom. Nei, det et eksempel på et sted I Norge som tilgjengelig for alle. Det I Stavurskjelva, det kunne vært oss som helst enn I Finnmark. Det kunne for så vidt ha vært ved Nomendalsvågen. Det vi I Norge opplever også at dem som bruker naturen på denne måten, som mange steder blir oppfattet som eksklusiv, det folk flest. Og alle har anledning til å være med på det. Og det jo det som skiller våre jegere og fiskere fra veldig mange andre land, at det det en folkesport. I andre land så det bare noen små grupper som driver med det. Det viktig at vi tar vare på. Da kunnskap viktig, skolering viktig, det forbundet driver med viktig. Så det mange som da går videre og får løst for jakt. Og dere kjenner mange unge mennesker som heldigvis, både gutter og jenter, som så ivrige at de tar jegerprøver lenge før de gamle nok til å gå på jakt. Og bli med på treningsjakt og sånn, før de gamle nok til å ha børse selv. Det begynner, I hvert fall I min del av landet, så begynner det ofte med harajakt. Det har forresten noe å gjøre nå, så ikke hygen og halden støvelen dør ut. Og derfor så det som handler om hundehold og de tingene som skal være her veldig viktig. Det å ta vare på den kunnskapen og den erfaringen som det Og for mange så fortsetter det med fuglejakt. Og det ser jo helt tilforlatelig ut, men det jo ikke ofte en fortsatt tiur egentlig. Dette bildet av Thomas Breen. Og
Jeg kan fortelle det for min del da, når det gjelder faulejakt og harejakt for den saks skyld, så det sånn at jeg bærer mye mer flask ut I skaven enn jeg bærer kjøtt I min. Så det med høstningsperspektivet, det har jeg altså ikke sett opp noe regnskap på, men altså det perspektivet der. Det en gang han har vært året noe sånn å kunne ha tiur på nyttårsaften eller kose seg med det. Og apropos det bildet der, så det jo sånn at det å lære opp ikke, det å drive med dressur, blir en del av aktiviteten her. Og det er jo nødvendig. Jeg kan fortelle dere at den der bikkja her, den har dressur. Men det langt ifra bestandig av brukeren. Og det et ganske typisk eksempel for kanskje en del av oss. Et annet eksempel, det der og der. Og hvis du ser på det bildet, så vil du se at Dan Breton ser litt forundret ut. Og det rett og slett fordi at det først nå kommer skytekurs, for å si sånn. Og det blir noe annet av det dere skal drive med her, som er viktig. Å lære seg skyting og lære seg instruksjon på skyting. Og det litt pinlig når du da treffer. At det blir ikke jeg ser forundret ut, men det helt logisk når det gjelder egleskyting. Et annet område som utrolig viktig I Norge, det elgjakta. Det jo sånn I mange bygder her at det før og etter elgjakta som tidsregninga, sånn det her I Flåa, tenker jeg. Sånn det mange steder I landet. Med det så kommer det inn ytterligere behov for kunnskap og skolering. Og det gjelder viltpleie, det gjelder viltforvaltning, ikke sant? Altså den kunnskapen som ligger bak at vi fant ut I Vestfold at vi måtte redusere elgbestand for her vi gikk utover ungskauen. Det mye kunnskap og mye opplæring som skal ligge til grunn for å forvalte naturen videre på en god måte. Noe av det vi skal drive med opplæring her, det både slakting og behandling av feltvilt, som det var heter. Men ikke minst at jeg tar det her videre I forhold til å ha matkurs og kunnskap om å bruke verdens mest fantastiske råvarer I vårt eget kjøkken. Jeg håper at det dere nå gjør, bidrar til at det blir mange som kommer til å få oppleve det her fremover. Fordi at en ting jaktinga og fiskinga, ligge på en leik eller de tinga. Men det her veldig mye snakk om sosial fellesskap. Det for mange snakk om en livsform. Og det har betydelig betydning for livskvaliteten til mange mennesker rundt omkring I landet. Det at vi nå satser på å bygge opp kompetansen enda videre, det veldig bra. Og det veldig nødvendig. For med 120 000 medlemmer som aktive å bruke naturen og høste naturen og derved å ta vare på naturen. Men ikke som en utenforstående observatør, men som en aktiv bruker. Det gjør Norges Jeger- og Fiskeforbund til Norges viktigste naturvernorganisasjon. Og det viktig I forhold til det som formålet med den nye naturmangfoldsloven. For det står det nemlig innledningsvis nettopp at naturen skal være I bruk. Så jeg håper den kunnskapsoppbyggingen, det fellesskapet som kommer til å utvikle seg her, bidrar til at mange I fremtiden får oppleve jakt og fiske, eller annen naturbruk, I fjellheimen, I skauen, I hele landet, og at han dyrker den egenarten ved norsk jakt- og fiskekultur, at det mange som med. Det ikke så at vi avslører klasseskiller, det tvert imot at vi fjerner klasseskiller. Og at det bruken av naturen som skal stå I fokus. Og så kan jeg fortelle at dere som har vært I kontakt med dere for å forberede dette møtet, har fortelt meg at de så stolte. Og det grunnen til. For dette unikt. Nettopp derfor så det en glede for meg å kunne si gratulere med jakt- og fiskesenteret. Medlemsnummer 88.832 også stolt over det dere har fått til på vegne av forbundet vårt. Så jeg ønsker lykke til med aktiviteten her, og tusen takk for meg.